I Betalforum i kveld har vi samlet en del ulike typer. Det er... Ole Christian. Jeg heter Charlotte. Ronny. Blæ, har du ikke sett deg en punke før, eller? Ja, jeg heter Frøydis, og jeg er psykolog, så jeg skjønner deg veldig godt, ja, Ronny, jeg gjør det. Men du, hva er det egentlig dere protesterer mot? Nei, det er alt det, liksom. Sånn som i går, for eksempel, så altså, var jeg og noen kamerater ute og gikk på gata, ikke sant? Og plutselig, vet du, så sa vi den gamle kjæringa helt flat, ikke sant? Gikk på den andre siden av fortauet. Nei, så stoppet vi da, ikke sant? Og spørte om jeg hadde noen kroner. Men så bare ristet på huet, altså. Vi slo til oss og ramlet ned på asfalten, ikke sant? Så vi opp i veska, så lå det 5000 spenn. Jeg mener, når folk ljuger opp i trynet på den måten, så er det et jævlig rotten samfunn, ass. Ja, jeg skjønner deg veldig godt, Ronny, jeg skjønner deg. Kjeften på deg, du og de helgerne skrulle. Ja, jeg skjønner deg veldig godt. Åh, jeg blir så irritert, altså, når jeg hører Ronny sitter sånn og snakker. For jeg synes at vi skulle være litt mer fornøyde, sånn, ja. Sånn som for eksempel meg da, på 13-årsdagen, så spurte jeg pappa om jeg kunne få et nytt svømmebasseng, for det gamle vårt, det er det ikke boblebad i. Men da sa pappa at jeg kunne holde med ett, men at han heller kunne bygge en ny tennis. I haven, og selv om jeg synes det er dødskjedelig å klaske tennis, altså, så måtte jeg bare si at det var all right, og liksom at vi var fornøyde og sånn, da. Ole Christian, du er jo speider. Hva er det som ligger til grunn for at du har blitt speider? Nei, du, det var i grunn ganske tilfeldig, ja da. Men bestefar min, han var jo speider, det vet du, og brødrene mine, og mora mi, hun er til og med tillitskvinne i kvinnespeidernes fellesutvalg. Medfører det riktighet, dette at dere speidere alltid er så snille og fromme? En speider må alltid være beredt, finne seg mat og spise seg mett på bær og frukt han finner i skogen om hvis han kan kunne hjelpe noen. Jeg skjønner deg veldig godt, ja, Ole Christian. Men du, den uniformen din, er det slags uttrykk for at du ønsker å tilhøre en spesiell ungdomsgruppering? Og apropos uniformer og merkeklær, altså, det er det verste jeg vet. Folk som liksom, ja, må gå i kompost eller findus eller Electrolux og sånn, da. Sånn som jeg, da. Jeg går jo aldri merkeklær. For at jeg får jo alle klærne mine sydde som skredder som vi kjenner i Paris, da. For pappa min, han driver faktisk eget firma. Hva finner du på? Jeg vil at disse menneskene skal forsvinne! Og hvorfor det? Idiot!